Hei, hvis du vil lage musikk, så her er et veldig bra program. Du kan lage masse forskjellige effekter og musikk, så det blir veldig bra. Du kan ta en titt. Linken er under til den siden. The all new version 8 takes loop-based music production to the next level. Experience a new modern interface and the legendary Acid Pro workflow. A powerful 64-bit architecture allows you to handle even the most demanding projects. Choose from an incredible range of acidized loops that adjust automatically to the tempo and key of your song. A complete virtual orchestra at your fingertips. And more innovative effects to shape your own unique sound. Det koster litt, men det er utrolig mye å se her. Effekter over hvert år $2,000, står det. Så du kan lese alt når du går inn på siden selv, og du kan laste den gratis og prøve det som demoversjon, regner jeg med. Det kan du på alle programmer, så da kan du bare finne ut om du vil ha det eller ikke. Så her er alt mulig du kan gjøre med det. Så klikk på linken jeg har for, så finner du ut om du vil bruke det eller ikke. Takk for at du så på. Ha en fin dag.